bare trening, så det blir jo egentlig ingenting. Ja. Ikke det navnet, det er jo bare trening. Tulling. Så dere senere, så tar seg for at han smelter i dødsmellet. Jævlig topp han hadde. Man går fra å ta med seg fra som finale og sterkt tilbake på der Han stod så på steinen, altså. Ja, jeg tar det med ro, jeg tror. Kanskje det er jo i veien. Jeg tar det med ro. Snart er det litt. Geir Skeie, Volvo S40. Hadde da dårligst tid i første omgang. Han måtte jo bryte i det støtfanget. Her har han litt oppe på igjen. Vi går første måltid på 16.57. 16.57 starter først her i denne prefinalen. Har jo ikke noe tider å sammenligne med. Nei, det eneste er jo Ola fra første omgang på 5.35. Hun er hvert fall bakom den. Ja, kommer ut på rett strekk, og vi skal få en mellomtid. Den blir på 45-48. Det er altså mellomtid. De to siste svingene her som kommer til å avgjøre om vi kan bruke dette som vi går for alt. Litt grann trengt i utgangen av siste sving og kjører fin siste sving. Mange kan nå bare sitte og vente og følge med Geir Harald Skeie. Klarer Skeie da å ta tiden han er, så må han kjøre. Hvis ikke kan han velge å slå over. Da skal det hele avgjøres. Ikke det hele, i hvert fall i første omgang. Vi får jo Skeie her nå. Han bør ha en plassering her oppe på frem til runden. 16.57, da skal det holde hardt. Med den tiden så tror jeg Bjørn Magne Enge sitter trygt nede og har holdt i land seieren. Ja, så kommer han ut fra øvre hengen der, Harald, og nedover mot ny passering. Han passerte i sted på 45-48. Han er bak den tiden på 46-35. Ja, da er det nok nesten 100% sikkert at det er Bjørn Magne Enge som kommer til å stikke av med seieren her nå. Og vi får inn Skeie. Geir Harald Skeie. Hey!